God kveld, André. God kveld, Bjørnar. Kjekt å se deg. Takk i like måte. Ja, og kjekt at folk ser på oss og følger online-psykologene, psykologene som er der du er. I dag skal vi snakke litt om selvmedfølelse. Jeg tenkte med en gang selvmedlidenheter. Men Ja. det er litt forskjeller der. Ja, selvmedfølelse er jo ikke et ord som en bruker sånn normalt sett på norsk, så det er jo fort å kanskje misforstå. Selvmedfølelse ja, en måte å forstå selvmedfølelse er at vi kanskje kan avgrense det til liksom ytterpunktene våre, hvordan vi forholder oss til oss sjøl. Selvmedlidenhet er jo fort kanskje at en er veldig opptatt av kanskje sin egen smerte og at det går vanskelig i livet. Men en blir kanskje fort veldig isolert i det og føler at okay, det er bare jeg som har det sånn, og det vil aldri bli bedre. Og kan nesten liksom dyrke det litt og bli liksom låst Ja, i det. jeg kjenner meg igjen der. Det er å ligge under teppet og liksom bare kjenne på dette. Mens i selvmedfølelse så handler det mer om en form for balanse. At ok, en skal ta lidelsen sin på alvor, men det å likevel føle at men dette er menneskelig, det er en del av å leve da, og eksistere. Så blir en mindre isolert, sant? Og for kanskje for å tydeliggjøre det mer, da, så kan en tenke ok, selvmedlidenhet er et ytterpunkt, sant? Og på andre sida så har du kanskje selvneglisjering. Er bare en drit i seg sjøl, er likegyldig, bagatelliserer, jeg var ikke så farlig, og det har skjedd verre, og andre folk har det verre, og tenk på barna i Afrika, og sant? Det var Ja, liksom for den. ja, vi finner alltid noen som har det verre, og det er jo alltid noen å ha medfølelse for, men det er jo det å ha medfølelse for seg sjøl, det føler jeg litt sånn vanskelig på en måte. Sant? Altså, jeg skal ikke behandle meg sjøl like godt som jeg gjerne vil behandle deg. Nei, det som er så sentralt i det med selvmedfølelse, at for mange av oss så kan vi være veldig respektfulle mot andre, omsorgsfulle, støttende. Mens med oss sjøl så kan vi kanskje drukne i selvmedlidenheten, bare bagatellisere oss. Sant? Eller så kan vi gå til det selvforherligende, at vi liksom ok, det er noe skamfullt, så da prøver jeg bare å dekke over, kjøre på liksom med det jeg er flink på, det jeg mestrer, hvordan jeg ser ut, osv. Da. Og liksom ja, egentlig indirekte si at jeg har noe skamfullt, det er noe jeg ikke, og så bare dekke over mest mulig og kompensere. Og så har du de som går til direkte selvangrep, selvforakten. Men det jeg lurer på da, for meg så føltes det mye tyngre å jobbe med selvmedfølelsen min enn selvmedlidenheten. Selvmedlidenhet, den var ganske enkel, den. Det var en plate med melkesjokolade og seriemaraton, liksom, sant? Men selvfølgelig, hvis jeg skal nå ha litt selvmedfølelse, så kostet jo det meg mye, mye mer å ligge i selvmedlidenhet, for å si det sånn, da. Men hva er det som gjør det at at det oppleves kanskje sånn at det er lettere å gå i selvmedlidenhet, da, altså unngåelse, enn det selvmedfølelse? Godt spørsmål. Så jeg tror i selvmedfølelsen så ja, da det er på en måte du inntar to posisjoner på likt, da. Sant? Du er på en måte så er du den vise, omsorgsfulle, og på andre sida så er du den som kan ta imot. Sant? Sånn at du på enkelt sagt, du kan både romme barn i deg og si shit, jeg har det van og kjenne jeg har det vanskelig og føle meg maktesløs eller skamfull eller lei meg eller redd. Men samtidig, sant, så har du tilgang til den voksne som er klok og vis og trygg, og som kan møte det barnet da med omsorg og respekt. Mens i selvmedlidenheten så kan vi kanskje bare miste oss sjøl i f.eks. de vonde følelsene, uten at en får følelse av at noen faktisk kommer og møter en med den omsorgen og varmen og respekten da, som hvis du hadde sett et annet menneske da, sant, hadde hatt det sånn. Så hadde det for de fleste av oss vært liksom ikke noe spørsmål. Da hadde jeg jo gitt den klemmen eller gitt det klappet på skulderen, sant? Mens med Ja, oss sjøl så kan det bli sånn ja, du skammer sjøl, må du skjerpe deg, nå må du ta deg sammen, eller
nei, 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 dette må du ikke reagere på. Det kan jo skje verre ting. Og, ja. Ja, okay. det blir nesten sånn å trykke seg selv ned i skammen, det der å miste seg selv, sant? Og så sitter jeg gjerne, altså, sånn som jeg kjenner på selvmedlidenhet. Det er jo liksom, ok, nå har jeg det sånn vondt, men jeg skal ikke ha det vondt. Det er jo folk som er verre. Det er jo folk som har skikkelige problemer her i verden, sant? Og, ja, du har hatt en liten øve til bagatelliseringen, sånn, ja, nå, og en bedømmer seg selv som selvmedlidende. Det er jo en klassiker da. Ja. Man må ikke være så selvmedlidende her, folk har det jo verre, og så videre. Ja, liksom sånn, jeg sa til meg selv sånn, du må slutte å være sånn drittunge, sant? Altså, du må slutte liksom å være der og synes så synd på deg selv, sant? Det er ikke synd i deg selv, og sånt. Og det jeg ofte tenkte på, det var at kanskje det var lett for det, at det var et mønster på en måte med det med selvmedlidenheten. Så liksom bare forsterket den spiral. Og nå når du sier det som du sier, så var det at det å gi meg selv selvmedfølelse, det krevde jo noe av meg. Ja. Så det er jo, ja, sant, så jeg måtte jo gjøre en jobb. Altså, ja, men det vil jo kreve å endre, sant, ja. Ja, for du tar et steg ut av det mønsteret, som du sier, sant. Mm. Det er nok en kanal her som har blitt forsterket, sant, og som har vært innom tidligere samtaler, og som har fått sammenheng med hvordan vi har blitt møtt, sant, i oppveksten vår. Sant? Hvis noen har hatt høye krav til deg, vært kritiske til deg, strenge til deg, eller gitt sånn betinget aksept, da. Ok, men da må du være flinkesen, for eksempel, eller bli hard med deg selv. Men hvis du har kanskje blitt overlatt til deg selv, og blitt bagatellisert, og så blir det fort at den kanskje også forsømmer seg selv, og kanskje ikke det hele tatt tenker over seg selv. For noen så kan du ha den aktive bagatelliseringen, ja, det er ikke så farlig med meg, og andre har det verre. Mens noen har en så grunnleggende forsømmelse og neglisjering av seg selv, at de, altså konseptet selv da, og egne behov eksisterer nesten ikke. Ja, og når du sa det, så tenkte jeg på en ungdom jeg jobbet med for mange år siden. Og der var liksom, han var kjempegod. Skårte mål på fotball, gode karakterer, men det var liksom det der å komme hjem, og så var det, jeg har skåret 2 mål i dag, hvorfor skårte ikke du 3? Og så hele tiden, og da levde jo han på en måte på den ytre, og etter alltid også ble bedre nok, så til slutt så begynte han å si sånn til seg selv også, så dette er jo veldig godt eksempel på det du sier der, at ikke du har fått det du trengte. Ja, og så kanskje et annet ytterpunkt som jeg ikke har nevnt det nå, nå har jeg veldig fokus på selv, men et annet utgangspunkt er jo bare fokus på den andre. Hva er dine behov? Hvordan kan jeg være her for deg? Og liksom være den gode hjelperen da, som kanskje særlig går igjen blant oss helsepersonell da, som liksom gjør det til og med til en karriere, eller som til ens liv. Ja, det, jeg kjenner til pleaser-roll, sant? Og det er jo en del, altså, den selvmedfølelsen gir jo kanskje også grobunn for selvhevdelse, altså at du tør å stå opp for deg selv. Sant? Da vil du jo være god med selv, jeg fortjener dette, jeg vet ikke, det er mange som opplever det. Ja, ja, helt klart, og det synes jeg er et veldig fint poeng, fordi siden assosiasjonen til selvmedfølelse er fort nærmere selvmedlidenhet, det er noe liksom mykt og varmt og trygt, sant? Og, men det er også en selvrespekt i bunnen da, sant? Og at jeg er likeverdig andre mennesker. Så hvis andre går over mine grenser, så er det jo ganske sunt da å kjenne at nei, det er ikke greit å få lyst til å stoppe for seg selv, eller hvis ikke andre folk lytter til ens behov og kunne selvhevde. Så helt enig, det kan være mye styrke. Sant? Så en sånn metafor jeg liker i dette landskapet er på en måte, du kan gå til høyre, som er liksom to the strong arm, liksom, jeg kan være sterk for meg selv, eller du kan gå til venstre, og jeg kan ha liksom omsorg for meg selv på hjertesiden. Da, og at når du utforsker dette, så kan du liksom kjenne, ok, når jeg har respekt, aksept for meg selv, dette er menneskelig, jeg har mine behov, sant? Så, ok, men skal jeg til høyre nå, eller skal jeg til venstre? Har jeg liksom behov for å liksom bygge meg selv opp, være på lag med meg selv, og sette grenser? Eller har jeg behov for liksom ivareta meg selv, og, sant, og gi meg selv den omsorgen? Og hvilke konsekvenser vil det gi å ikke ha selvmedfølelse?
Ja, så i, en tenker vel at i egentlig de fleste psykiske lidelser så, så er manglende selvmedfølelse et sånt grunntema. Sant? Og, og kanskje særlig i depresjon da, så er det mye sant, selvforakt og mye skam og, sant, som tyngen. Sant? Og at en ikke føler en sånn grunnleggende følelse ikke har verdi da. Det blir jo en sånn vond motsats til selvmedfølelse, sant? For selvmedfølelse er en sånn grunnleggende antakelse og opplevelse. Det er ikke bare fin filosofi, det er ikke bare poesi, men det er noe en kan faktisk finne på innsida. En sånn dyp opplevelse av varme og egenverd og egenkjærlighet, da, som gir et helt annet utgangspunkt for å møte andre. Så det er jo fort at den kritikeren sniker seg inn og bare sånn, hei du, nå er du egoistisk her, nå må du ikke være så høy i hatten og sånn som kommer inn. Men det er faktisk ganske fint og behagelig og trygt å møte en person som er trygg i seg selv og god mot seg selv. Det er inspirerende og trygt for den andre. Ja, det er en sånn positiv feedback-loop egentlig. Ja, jeg... Jeg kjenner på det med den indre kritikeren og dette her, sant? Altså det å ta til meg ting, for eksempel, sånn som så ros og sånn. Da har jeg lært meg å si tusen takk da, men vi snakket jo litt før her vi gikk på, og da spurte du, ja, hva skjer etter du har sagt tusen takk, sant? Ja, av og til så klarer jeg å reflektere litt i bilen og si at ja, jeg er faktisk god nok, og, sant? Men da sniker jo den, sånn som du sa da, seg inn den indre kritikeren, liksom, nå må ikke du tro at du må ikke bli for god, eller må ikke bli cocky på en måte, sant? Men da klarer jeg samtidig å kompensere da, akkurat sånn som du sa med selvmedfølelsen, og si det at, ja, men jeg er jo ydmyk. Jeg vil jo ikke noen vondt, eller mener noe vondt, sant? Altså, jeg er noe energi, sant? Og det er godt nok, da. Det er jo der jeg trenger å komme i hvert fall, føler at ja, jeg er god nok, så har jeg det bra. Hei, klart. Veldig fint eksempel. Så, men jeg tenker veldig mye hverdagssyke her. Du sa jo i de fleste psykiske lidelser, men jeg møter jo utrolig mange mennesker i min hverdag, og så snakker seg selv ned hele tiden, sant? Om det er, hvis jeg sier noe, det var en nydelig måltid, eller hva det, nei, det var ikke noe sånt, det var et eller annet, jeg så på Gordon Ramsay, sant? Det er han som har gjort det, sant? Altså, de vil ikke på en måte, eller hvorfor er det alltid meg, for eksempel, sant? Det skjer alltid med meg, sant? Dette er jo litt sånn, ja, der er du selvmedlidenheten kanskje igjen. Og, ja, men jeg synes det er et veldig fint poeng, for det er jo universelt dessverre, sant? Så uavhengig av hvor liksom, intensiv den indre destruktive dynamikken er, så har vi jo alle mer eller mindre av det. Og i livsperioder, sant, så kan det akselerere, sant? Og så kan vi miste oss selv, sant, i perioder i de negative onde spiralene da, sant, som er selvforsterkende. Og, sant, så veldig godt poeng, det bærer vi alle på. Sånn sett, når vi tenker kanskje på psykisk helse, da, så er selvmedfølelse en sånn god sånn grunnstein egentlig, å ha på plass, sant, god mental hygiene, liksom ha, liksom, ok, livet vil gi utfordringer, sant? Det er en del av å være menneskelig og gjøre ting vi kanskje vil angre på, eller vi skulle ønske vi kunne gjort annerledes, eller vi ikke har oppnådd, eller, og så videre da. Og da kunne jeg liksom se at okay, men det er en del av å være menneske, og kunne ha aksept for det, og i stedet for liksom å dømme oss selv, isolere oss selv og skamme oss selv, sant? Det vil forebygge så mye, og det vil gjøre den terskelen for å åpne seg opp for andre, sant, som er så viktig da. Nå er det jo veldig mye fokus på selv her, sant, så det er viktig liksom, at det er også en sånn grunnforutsetning for å nå ut andre. For at når det ikke er en så stor skam, og det er bare jeg som har det sånn, men ok, dette er menneskelig, alle har sånne perioder, så blir den terskelen så mye lågere også, for å søke støtte og hjelp hos andre. Ja, for når vi snakket her før, og vi snakket litt underveis nå, så ser jeg at dette er jo kanskje akkurat det du sier, den grunnstein
og forebyggingsfaktoren for en psykisk uhelse da, altså vi vil ikke ha det, sant? Så det med å gi seg selv selvmedfølelse og da få den aksepten, så kan jeg forstå hvordan jeg er. Og sant, jeg eller andre kan forstå hvordan de er, og det vil jo gjøre det lettere hvis det blir trøblet og gjerne må ta kontakt med deg, eller kanskje for å finne den selvmedfølelsen, ta kontakt med deg eller andre terapeuter. Ja, helt klart. Sånn, det er et annet grunnlag, og ideelt sett så kan kanskje forebygge at det akselererer på en måte disse onde spiralene. Så ofte det når jeg starter samarbeid med en ny person, så er det en sånn grunnforståelse, en grunnstein som bare prøver å etablere fortest mulig. Sånn, fordi i terapi, som i alt annet som er nytt, da, så er det så fort at den føler liksom, ah, jeg får det ikke til, eller nå må jeg være flink, eller, og så videre. Og da må jeg liksom hele tiden være bevisst på å sitte med nå og bare fore den indre kritikeren, og dette blir bare destruktivt for deg, eller kan vi sitte med respekt og omsorg for deg? For folk tar jo med seg mye som kan være veldig skamfullt, som de ikke har delt, og hvis den da har styggen på ryggen, djevelen er liksom klar, så blir jo ikke det terapeutisk når jeg får vite om det verste av vondet du har opplevd, når du sitter og bare føler at å fy faen, nå tenker Bjørnar at jeg bare er et eller annet, og jeg hater meg selv, og hvis du ikke da får ryddet opp i dette her med, ok, det kan kanskje se ut som du blir hard med deg selv nå, og blir angrepet, hvis du ikke får ryddet opp i det, da har ikke den personen lyst til å komme tilbake, eller forsøke å åpne seg for en annen person. Så det er en veldig sånn avgjørende komponent i når en åpner seg opp, oi. Ja, spesielt den aksepten i det på en måte, for at du er med og kanskje identifiserer hva vil jeg ha hjelp av Bjørnar til nå, sant? Hvis ikke jeg har akseptert hvordan ting er på en god måte, så blir det mye sånn tåke egentlig, som kommer, sant? Altså, og så må gjerne du eller andre jobbe dere gjennom det før man kommer til det, hva det egentlig handler om. Det som er, jeg holdt på å si, det fine med det motsatsen da, til selvmedfølelse, for eksempel selvangrep, eller, altså det forteller jo indirekte hva den trenger, og forteller oss veldig effektivt noe, hva som er kanskje sentralt i dynamikken. Sånn, for hvordan er det liksom å leve med, liksom, det kommer an på sånn, hvilke utgangspunkt den har, hvis bare oppmerksomheten er til andre, hvordan andre har det, eller bare oppmerksomheten er selvangrep, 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 sant? Eller en bare får tape seg selv i sin egen lidelse, sant? Eller bare late som en ikke har behov og føle seg hele tatt og neglisjere seg, sant? Så da begynner en på en måte å skjønne at okay, det er ikke rart at du har det vanskelig her. Nei, det var... Og hvis, ja, det... hvis din beste venn, hvis det er en person du er glad i, eller et barn hadde blitt utsatt for dette, hva hadde du heller lyst til å gjort for den personen? Ja, jeg tenker at sånn, du har jo skrevet en flott artikkel om det, enda en flott artikkel om dette på fagbloggen, og der var jo det 4 tips for hvordan du kunne jobbe med denne selvmedfølelsen, og vi har jo sett hvor viktig den er som en slags grunnstein, og det var noen gode tips der inne, altså. Ja, som vi kan se på noe av det, holdt på å si bokstavlig talt. Ja, må ha litt. Til og med Ingrid Espeli, hun har jukset litt. Ikke sant? Så vi har jo vært innom mye av det viktige nå, men for kanskje så ha en sånn konkret avgrensning av hvordan en kan liksom tilnærme seg dette her da, på egen hånd eller lag med noen en er trygge med, så ene er liksom å øve seg og ta imot da. Så hvis folk gir et kompliment, sant, så er det som du sa, gå et fint eksempel på da, så begynner liksom bagatellisere det, liksom, eller snakke seg selv litt ned og sånt. Så det fine da kan være liksom for det første, at det ikke er lov å avvise. Nei, det bestemte jeg meg for, sant? Si tusen takk. Jeg klarer de 2 ordene, tusen takk, og så kan jeg jobbe med det andre etterpå. Ja. Ikke sant? God start. Ja. Du har ikke avvist, flott. Neste steg, så kan du kanskje få lov til å gjenta det. Og det fine er sånn, tusen takk for at du synes at maten var god, for eksempel. Eller at du likte det.
eller at det gjorde deg glad. Altså, det er jo fint når folk gir kompliment, at de forteller liksom, i stedet for at du var flink, så er det sånn, oi, det inspirerte meg, eller nå ble jeg glad. Mm. Det blir noe mer sånn gjensidig gjenspill da. Og da får lov til å kunne gi det tilbake, for det er jo, i det, de få sekundene, så er det rom for at indre kritikeren har fått gjort mye krøll. Han er der alltid. Ja. Sånn at da er det liksom, når du spiller det tilbake da, så har det jo potensielt skjedd litt sånn oversettelse her, og så kan du gi deg mulighet til den andre å korrigere. Mm. Så hvis, ok, du, ja, tusen takk for en... eller det var morsomt å høre vitsen din, eller jeg har hatt en kjekk kveld med deg og sånne ting. Og så kjekt at du ikke kjeder deg. kan jo da få lyst til å si tilbake, sant? Ja. Da har jo indre kritiker gjort en sånn oversettelsesfeil her. Mm. Og da, når du spiller tilbake, så... Nei, det var jo ikke det jeg sa. Gir du muligheten da til den andre. Jeg synes det var kjekt å være i lag med deg. Mm. Sant? Ok, ja. Det var kjekt å være i lag med meg. Mm. Sant? Og når du... Ja, beklager. Mm. Ja, nei, det jeg opplever med og den selvmedfølelsen min da, det er jo det at jeg gjør akkurat sånn som du sier der, altså jeg er med på å spille andre god, synes jeg, sant? Altså, hvis jeg møter en kollega på jobben eller skal på julebord for eksempel, så har jeg utrolig flott kjole da på deg, sant? Mm. Og så vet jeg jo mest sannsynlig at de har kjøpt en ny kjole fordi de begynte seg og skal ut og alt sånt. Nei, dette var en sånn billig en som fant de skal ha på eller sånn. Nei, men denne var veldig fin. Det må du ta til deg, sant? Altså, måtte liksom... ja, altså, jeg er trygg i meg selv, så jeg trenger ikke å... Jeg kan være med og prikke litt på andre da, for at... Det ser noe fin ut, og gi et kompliment, det er jo godt det. Mm. Ikke sant? Og ja, spill hverandre god, og det kan jo bli en sånn positiv feedback-loop. Vi snakker jo ofte i psykologi om de negative, men de positive, og da er liksom det avgjørende, sant, er når å få lov til å sjekke inn. Den første er ikke avvise invitasjonen til noe fint. Mm. Bare sjekke inn og at du også faktisk hørte riktig, eller om liksom indre kritikeren har sneket seg inn her. Og så la det få lov til å lande i deg. Ja. Hvis det liksom bare er tusen takk, sant? En sånn sosial, hyggelig måte å respondere, men egentlig på innsiden så er det fortsatt bare skammen og bare sånn, eller bare prelle av. Sant? Og da får lov til liksom å kjenne, ok, men hvordan føltes det da? Mm. Ja, det var kanskje litt godt, eller bare litt sommerfugla, eller kanskje det kribler litt, eller får litt energi, kanskje blir litt stolt, eller litt glad, sant? Og da får lov til å nyte det, og så kjenne det i kroppen. Mm. Ja, for det er jo godt å kjenne på de gode følelsene også i psyken vår, så vi trenger ikke alltid å ha fokus på de dårlige. Det gir meg alltid nye ting å tenke på her, altså. Ja. og de frøene, de spirene, de finnes i oss, sant? Uansett hvor mye depresjon eller hvor mye angst, sant? Hvor mye en sliter, så har vi også potensialet for vekst parallelt. Det er fort at vi tenker, kanskje en sånn gammeldags måte å tenke på, at du kan ikke gi rom til det sunne, eller konstruktive, eller fine, før du er liksom ferdig behandlet, før du liksom er frisk. Men dette er ting som kan eksistere parallelt. Sant? Og det å da få lov til å kjenne, litt sånn fin varme, eller bare litt trygg, eller bare litt glad, eller stolt. Sant? Og det er som et lite frø. Men så uansett hvor subtil, hvor liksom lite tydelig den følelsen er, bare se om du kan få lov til å være i lag med den følelsen, og så og vanne den da med en slags vennlig oppmerksomhet, og kanskje invitere den til å stige, bre seg, og ta plass. Og kanskje den har lyst til å uttrykke seg, kanskje den blir sånn glad, oi, takk! Eller liksom seierstans etterpå, når gjesten har gått, eller flekset muskler, hvis den er litt stort. Ja, det var bare... Ja, men nyte det. Ja, men det er viktig det. Det er viktig det du sier, altså. Og det kan vi bli bedre på alle sammen. Jeg kjente meg en gang at, ok, jeg skal finne meg en sånn her seiersdans eller et eller annet der. Så, men var vi nå videre på disse her... Nei, så det... Jeg skal ikke snakke så mye vekk her. Nei, men jeg synes det er gøy. Vi er jo en positiv feedback-loop allerede. Ja, visst du det. Så er det nå snek den indre kritikeren seg rett inn der. Så det... Nei, men vi kjører videre på nummer to vi da. Ja, det er et godt eksempel her da, når vi liksom nyter dette og synes det er gøy. Så kan jeg kjenne en sånn tendens til at jeg kanskje blir litt varmere brust, og
og liksom og sånn kjenne sånn energi som er sånn leken da. Ja. Ja, men vi koser oss, sant? Vi snakker om noe som engasjerer oss og har en god samtale, og det er jo noe tegn over seg det også, sant? Det er hverdagsøyeblikk som teller. Ja, ikke sant? Ja. Og da liksom, parallelt med at vi nyter det og bare koser oss, så er det som at vi utvider også en kapasitet, sant? Mm. Til å liksom kjenne og dele og ta imot. Så det er egentlig et fint eksempel på det, og at vi kan få lov til bare å kjenne det fysiske kroppen og bare la det liksom forankre seg. Mm. Og det gir jo mer smak, sant? Mm. Og når vi spiller på det, så gir det oss en vitalitet og vitalitet til den andre, sant? Så det er en sånn positiv feedback-loop. Mm. Neste eksempel er liksom litt mer på egenhånd i forhold til altså det å snakke til seg selv i speil, det har jo blitt ganske sånn latterliggjort og snakker negativt om, men det kan ha noe for seg hvis den har en lignende type tilnærming da, at den for nå har vi veldig fokus på det positive, på kompliment, men dette kan også gjøres med hvis det er de triste da. Så kanskje før vi hopper til speilet, selv om det er samme prinsipp da, sant? Så speilet er sånn at da får du bokstavlig talt møtt deg selv, sant? Som du ville møtt en annen person da, sant? Mens i første eksempelet så er det å få lov til å ta imot fra en annen person, akkurat som at du gjerne har lyst til å gi til en annen person, sant? Mm. Og det essensielle er liksom mottageligheten, hvor mye av det gode kan jeg få lov til å få fra meg selv eller fra andre. Mm. Sant? Nå har vi fokusert på de positive følelsene og kompliment, men det er det samme liksom, hvis den er trist, for eksempel, eller lei seg, sant? Og noen kan liksom dele medfølelsen, da, altså vondt å se eller høre, og igjen da få lov til å ta imot det, i stedet for, nei, ikke tenk på meg, og det kunne vært verre, men du har jo så mye, sant? Og så videre da. Men liksom få lov til å ta imot at, ok, nå blir du trist på mine vegne, du ser at jeg har det vondt. Mm. Og da igjen kan spille det tilbake sånn, i tilfelle innen kritikeren har sneket seg inn jeg er en belastning for deg. En sånn typisk innen kritiker oversettelse liksom, sant? Den andre medfølgende sier også vondt, og så hører det seien innen kritikeren nå blir det en belastning her, nå må du dekke over, for hvis ikke så sliter du den andre ut. Mm. Nå må du slutte å mase, nå må du slutte å sånn, og du må slutte det, og du, Nå må jeg liksom holde kjeft liksom før den andre får nok av meg, og jeg blir helt alene her, sant? Og så igjen spiller jeg tilbake, og så får den andre mulighet til å korrigere seg selv. Nei, altså, jeg får vondt av deg, liksom, jeg ser at du har det vanskelig. Og så får lov til å kjenne, ok, shit, en annen person har liksom respekt og omsorg for meg. Og la det få lov til å lande. Ja, det er jo godt også, den å gi og få omsorg, sant? Ja. Det er jo det. Ja. Det er jo noe av det å være god, sant? Ja. Ja, å ta imot det, sant? Å være god med seg selv, det er jo det dette handler om, egentlig. Ja. At andre kan få lov til å ivareta deg, og kan få lov til å være der for deg. Og igjen, sant, så kan neste steg bare få utvide den kapasiteten, evnen da, til å ta imot. Og bare til å kjenne, ok, hvordan var det da? Bare sånn, nå føler jeg meg mindre ensom, eller nå føler jeg meg trygg her, og mindre skamfull da, fordi, ok, jeg har delt med en annen person, noe som jeg har skammet meg over, som er vanskelig, og så blir jeg møtt med omsorg og respekt. Ok, da kan liksom skammen og utryggheten og ensomheten lande da. Mm. Så tilbake til speilet da, så er det litt det samme, sant, at hvis du ser deg selv i speilet og bare ser, oi, shit, jeg ser trøtt ut, eller trist ut, eller sint ut, sant? Mm. Og liksom, ok, hvordan kan jeg møte det da? Kan jeg liksom være med det, uten at den innre kritikeren bare fyrer løs, og bare sånn, for mislykka du er, og du ser så styrk ut, og... Der har jeg litt denne eksempelet fra, liksom, når du er tenåring, sant? Og så, du er frisk og rask og i utvikling og alt, og så får du en kvise, sant? Og da er alt ødelagt, sant? Og da, ja, det er liksom, er det et fjes under den kvisen? Rett og slett sånn, sant? Og det er jo på mange måter sånn vi kan gjøre med oss selv, sant?
sitte fokuset på akkurat det, sant? Altså, jeg har ikke vært til frisøren og sånn som dette, eller jeg skulle trimme skjegget, jeg skulle, hva skal jeg gjøre, sant? Men altså, i stedet for, kan du si det, dette er bra, i dag ser du våken ut, i dag ser du fresh ut, sant? Altså, positive bekreftelser for seg selv da, egentlig. Ja, sant? Så det på den positive siden, og hvis den liksom ser, sant? Og derfor kanskje speiløvelsen er liksom omstritt for dem, en er kanskje litt redd for at det blir den der kompenserende som gjør at du på en måte neglisjerer deg selv. Eller du på en måte bygger opp under en skam, sånn at, at du må se perfekt ut og sånt. Så den er kanskje litt, på en måte litt tricky. Men den har mye for seg hvis du forholder deg til at, ok, hvis du ser lei deg ut, eller ser ut som du har det skikkelig vanskelig, skikkelig vondt, kan du møte deg da med respekt og omsorg, sant? Mm. Eller hvis du oppriktig liksom ser at, oi, nå ser det faktisk bra ut i dag, eller ja, fin energi i dag, eller å kunne liksom gi det til deg selv og få lov til å ta imot. Men det er liksom... Ja, det blir liksom metaforisk for meg det der, å se meg selv i speilet, sant? For jeg tenker sånn, av og til hvis jeg tar valg og sånt, eller så spør jeg meg ofte, så, kan du se deg selv i speilet etterpå det? Så den blir litt sånn metaforisk. Det har jeg ikke lyst til å gjøre, fordi at det hadde gått litt på selvrespekten min. Ja. Så da ville ikke jeg gjøre det da. Og jeg har jo tatt sånn coaching-utdannelse tidligere, og der er jo dette med speilet. Jeg klarte ikke å kjøpe alt der. Jeg tok med meg veldig mye bra, men det med å se meg selv i speilet med, også liksom at du skal fake it till you make it, på en måte. Ja. Så, hvis jeg smiler, så reagerer jeg gjerne noe i kroppen min, fordi at smil er der. Men å stå og tvinge frem en følelse, det følte jeg alltid bare undertrykker meg selv. Sant? Og undertrykker jeg noe, og det kommer jo bare opp igjen. Sant? Jeg har ikke løst noe der. Sant? Så det var sånne ting jeg ikke gjerne kjøpte helt i coachingen, men det ga meg mye og masse gode perspektiver og sånt. Men det er jo liksom det at... Med selvmedfølelse så klarer jeg også å skille hva jeg vil ta inn og hva jeg ikke vil ta inn. Sant? Ja. Utrolig bra eksempel, sant? For det er nettopp den fake it until you make it som jeg ikke ønsker å på en måte invitere til. Det er rett og slett å møte deg der du faktisk er, med respekt. Ikke å liksom prøve å dekke over og neglisjere eller late som ingenting. Men ok, hvis jeg har en dårlig dag, ok, men kan jeg møte det med omsorg og respekt? Har jeg en god dag, kan jeg få lov til å nyte av det? Sant? Har jeg gjort noe som er fint? Eller hvis jeg har gjort noe som jeg angrer meg på, som du sa da, at kan jeg se meg selv i speilet? Kan jeg likevel liksom, være ansvarsfull? Liksom? Trenger ikke gå inn i liksom, selvstraffen og dømminger, men sånn, ok, det var vondt å såre en annen person, eller... og få lov til å gi rom til den skylden uten at det blir brukt mot den. Så igjen, veldig fin, viktig presisjon, Det er ikke en indikasjon til fake it until you make it. Nei, for det er jo farlig, og det er jo, tenker vi går igjen i, og hvis man skal pakke seg inn i dyre klær for å få det til å føle det bedre, eller du skal kjøpe en ny bil for å føle det bedre, sant? Det er egentlig samme prinsippet, sant? Vi klarer ikke det selvbedrag over tid, sant? Nei. Jeg har prøvd. men folk må gjerne prøve hvis de vil, hvis det funker for dem, så er det helt greit, altså, men jeg tror ikke helt på det, for du må til bunn der, sant? Det indre får du gjerne ikke gratis, men med arbeid så smaker det mye bedre også, sant? Ja, sant, og da kan det godt være at det blomstrer etter hvert en del som bare synes det er litt gøy å kle seg fint og sminke seg, og liksom, det er noe vitalt i det. Men da kommer det liksom fra innsiden ut, i stedet for at en bokstavlig talt sminker over noe som en kanskje skammer seg over, og som en tenker andre vil liksom angrepe og dømt og latterliggjort hvis en ikke gjorde det. Så det er sånn to forskjellige innganger da. Ja, jeg har en veldig fin en som jeg har lyst til å dele med deg, og det er jo før så lot jeg klær og materialistiske ting definere meg. Nå definerer jeg klærne og de tingene som jeg kjøper. Og den, jeg føler at den var litt dyp, den har jeg funnet på selv. men den funker veldig mye. Ja. Må lage en sånn meme. Det er egentlig veldig fint poeng. Jeg var jo han typisk, særlig i ungdomstid og sikkert i tidlig voksen alder, som var
var liksom, nei, nei, jeg skal ikke være en sånn forfengelig som bryr meg om hvordan de ser ut og sånne ting, og så gikk jeg liksom nesten sånn demonstrativt motsatt vei da. Men jo mer jeg har jobbet med meg selv, jo mer får den delen av meg blomstre, som ja. Sånn, begynner å synes det litt sånn kjekt å bry seg om ja, kan ha på seg og sette seg liksom inn, sant? For det er jo altså det er mange tradisjoner innenfor alt det mennesker gjør, sant? Så det er jo en berikelse å kunne sette seg inn liksom i andres måte, kompetanse og kreativitet og klær, sant? Det er et uttrykk for det. Jeg visste det, jeg visste det. Det er rustningen vår i møte med verden, sant? Det er litt annet hvordan vi går frem, så nei, absolutt. Så. Men i dag har vi det kjekt, altså, nå glemte vi funktene. Ja, så nummer tre på liste, det er meditasjon da. På norsk så blir meditasjon, da mindfulness, blir ofte omtalt som vennlig oppmerksomhet. Sånn at... men den der kan vi faktisk vente litt med for de som lytter, for vi skal jo ha en ny episode ja. Der vi skal snakke om akkurat mindfulness, så dette, den kan vente med om den kommer coming soon ja. Ja. Så da går vi rett til fire. Ja, rett til fire, men bare for å ha linken med som du husker det og liksom en del av cliffhangeren, at den norske oversettelsen av mindfulness til norsk er vennlig oppmerksomhet, eller oppmerksomt nærvær. Sant? Sånn at, ja, det visste jeg ikke, ja. Det er kanskje oftest omtalt som oppmerksomt nærvær, men det å ha en vennlig oppmerksomhet til seg selv er en sånn grunnkomponent. Sant? Så selvmedfølelse er veldig sentralt i det. Ja. Og så punkt fire da, er litt det som denne podcasten egentlig bidrar til, og artiklene jeg skriver, det å få økt innsikt da, økt forståelse for hva det vil si å være menneske. Meg som individ, sant? Min oppvekst, mitt tilknytningssystem, mine følelser, mine behov, mine forsvar, mitt toleransevindu, sant? Jo mer en får kunnskap om det, sant? Så vil en få mer respekt og forståelse for seg selv. Ok, men derfor, ja. Derfor jeg reagerer sånn, i stedet for å liksom, dømme seg selv, og jeg er så håpløs, jeg får det ikke til, og så videre. Og så har du liksom den mer biologiske komponenten, det å få sånn kunnskap om nervesystemet vårt og sånne ting. Så en sånn typisk fun fact er for eksempel at hjernen vår gjennom evolusjonen har perfeksjonert seg på negative eller farlige stimuli. I naturen så får du kanskje bare et forsøk, og så er du spist. Ja, ja. Så nervesystemet har blitt veldig flink på å huske for eksempel noe negativt. Sant? Så det igjen, liksom bare vite at okay, men det er en del av å være menneske, liksom, og at vi henger oss opp i det negative, eller fokuserer på det negative på vakt og sånne ting. Og så kan det være, på grunn av ens historie og oppvekst, så har den blitt en sånn killer combo da. Så det kan jo være veldig individuelt, sant? Og med kunnskap om personlighetstrekk og sånne ting, så kan jeg liksom større aksept for at det går for jeg annerledes versus andre, sant? Mm. Og så har du det eksistensielle nivået da, at ok, det er en del av å være menneske, at vi skal bli syke, bli eldre, at vi skal dø, sant? At det å finne mening i livet er en utfordring, sant? Det å føle seg ensom, sant? Det er noen sånne grunnleggende eksistensielle problemstillinger som vi alle mennesker må forholde oss til, enten vi vil det eller ikke. Og så har det liksom det mer samfunnsnivået, da, at okay, vi har kanskje gjennom evolusjonen, sant? Så har vi, fungerer vi på en måte, sant? Men i en moderne kontekst da, med sosiale medier og liksom du bare liksom perfeksjonert på dopaminsystemet vårt, sant? Bare yeah. Belønne oss, sant? Du har push-varsler og det, you name it. Ja, ja. Porno, Netflix går og spinner, gambling, yeah. Sant? Eller når det kommer til salt, sukker og fett, sant? Eller det å spare energi og ikke være fysisk aktiv. Altså, det finnes mange evolusjonære grunner da, til at vi har de sårbarhetene. Og det moderne kapitalistiske samfunnet, sant, som kan tjene penger på dette, har jo liksom bare hacket de systemene der. Og det er jo en sånn fin kunnskap å ha da,
Samt for å slippe ned og dømme seg selv, og ha et bedre grunnlag da, for å begynne å gjøre noe med det. Ja, ja, jeg er helt enig, og det der er jo, det er jo en trygghet i hverdagen, tenker jeg, å forstå. Altså, vi vil jo alltid forstå mer, eller alt ettersom, da, men altså, det som forstår og så aksept, og når vi har snakket her, så tenker jeg denne her selvmedfølelsen min. Før så kunne jeg ta tapene mine på en måte, men aldri seirene mine, sant? Men nå kan jeg forstå hvorfor det gikk dårlig, og så kan jeg eie seirene mine, så jeg kan eie begge deler på en helt annen måte, da. Og det er jo den aksepten i bunnen, sant? Som, nei, som hjelper så fint. Og da har du på begge sider, da. Du har liksom den kraft, da. Du kan liksom nyte seieren, ta seierdans. Og på andre siden, hvis det ikke går som du skulle ønske, ha den selvmedfølelsen på hjertesiden. Så da har du veldig godt utgangspunkt da, for å møte verden og andre folk. Ja, visst gjør det. Og da avslutter jeg bare med det, da, Nelson Mandela, sant? Altså, enten så lærer vi, nei, enten så vinner vi, eller så lærer vi, sant? Da trenger jeg ikke tape så mye, sant? Så det er å få mer forståelse. Nei, tusen takk for en ny god prat, Bjørnar. Selv takk, André. Vi som skulle bare snakke litt. Men det er så hvis, stort tema, det er så sentralt. Så, ja. Ja, visst er det. Visst er det. Hvis du vil lære mer om selvmedfølelse, så kan du lese artikkel til Bjørnar inne på onlinepsykologene.no. Men da sier jeg tusen takk for nå. Ja. Så snakkes vi igjen. Takk for i kveld. Takk for i kveld, ja. Ha det bra. Ha det godt.